pentru Crea Curtis! Are we coming in the middle? One, two, three, let's go! Og det som jeg hang meg litt opp i, var at du banner jævlig mye. Ja, det er hele tiden. Så det er bare noe som er der. Ja, apropos Simonsson, nå skal du få mikrofonen, og så skal du snakke til dine samvittninger.